Det er klart for utdelingen av Riverton-prisen 2011, og de nominerte venter i spenning. Forfatteren har skrevet flere bøker, ikke bare krim, men har en bakgrunn som i aller høyeste grad brukes i forfatterskapet, nemlig psykiaterens. Gratulerer med Riverton-prisen 2011, Torkil Domhaug. Takkelista til Damhaug er lang, men den aller største takken går til kona. Og ikke bare holde kona med Helen uten å ha en forfatter i huset. Hun er med sin følelse for språk og fortelling også en viktig samtalepartner i de første og mest avgjørende fasene av bokens tilblivelse. Den siste og største takken går til henne. Tusen takk. Jeg tenker ikke på meg som lege eller psykiater når jeg skriver, for det er en helt annen type prosess. Men jeg har jo mange erfaringer fra det som helt sikkert har bidratt til, ja, akkurat som alt vi har med oss i livet. Det virker jo inn på en eller annen måte når vi gjør noe. Damhaug er allerede i gang med ny bok. Dette er veldig festlig og morsomt. Og men arbeidet er jo å sette seg ned og være veldig fokusert og konsentrert på å skrive. Så da må dette få legge seg, og så skal jeg fortsette med det.